cái tay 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 Well, that is level 6 vanille. Well, lol, qu'il m'en fait, c'est ce que ça. Lisse ce gars. Ah, pour ça. C'est le gain, la sexuelle. Prends-le vite. Pour alle dames, elle est dans la fin. Pour le meurtre. Annie va y traîner un peu. Il va vous faire. Min, verdin, ok, selvfølgelig. Og dagen en blanding av tysk kjempesteater og highlights fra pedagogisk barnetele, så vet du at livet er bare en kortasseringsperiode at du må gjennomleve. Og når kroppen var fin, så fikk som barn, så ble det noe fine mot fosset for dagen. Man har litt sånn mening om å holde med folk i livet og sånn da. Man holder det som du hadde. Og det er helsene dine, så blir det enten kjøpt opp eller skutt. Ja, forresten dere tror jeg er uskyldig at jeg tar dagsfyr med tøyken sitt. Så faktisk er det her bare samme tøyken med dagsfyr og meteorologisk skutt. Så regjeringen, og det er noe dere ikke vet, men sier nå. Jeg har sett kårens vennskap. For oss alle, altså vi som er i salen, vi har vært undersikte, og vet du hvor? Det er nesten fælt å si det, det er Blindeforbundet. Ja, Blindeforbundet er ikke representert. Nei, nettopp. Så vi tar det på måten. Så, ja. Så, jo, det er det. Og jeg vet ikke om noen der følskap, noen gang. Nei! Ja, det er den som er da. Men altså, noen av oss har vært forelsket. Det var ikke vanlig. Og vet dere hvorfor noen av oss har vært fulle? Nei, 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 hvorfor noen av oss har vært forelsket? Ja, nei. Nei, for jeg vet det, en ting er. Hvorfor er det oss vært fulle av oss selv? Jeg må tøfte det. Er det noe annet sånt da? Hei, jeg har ikke blant det ene av oss. Det har vært vår, og jeg har vært... Hva med... Jeg har aldri opplevd så mange som har sett bra noensinne. Og så er det... Her kommer et veldig, veldig alvorlig ting da. For hvis noen har følt seg, så er det vel aldri vært seg lenger. Men, det er tips. Det er litt sjelden, men hvis det skjer, kan du nyte seg til god ordning. Og... På en måte den første er steinen i livet, altså. På en måte, da tror jeg at den aller liten er over. Hvis du kan slappe og gjøre ingenting, men du har et veldig problem nå. Og det er, har du ikke valgt noen til Gud, for eksempel? Hva er det normal, da? Hva faen ikke kommer sensor her, da? Altså, jeg hater å bli kort i dag, ok? Jeg var jo skrivet tøft, og da kjenner jeg før dette her, og herregud, det er veldig fint, jeg tar kortet, men... Hvis du er til himmelen, da,
så har det på en måte, har det, noen av dere visum til himmelen for eksempel, og hvis dere har det, så er det på en måte det glemt i likkorta. Så uansett hvor mange ganger vi dør, det hjelper ikke. Så vi alltid vil gjøre den igjen. Vi klarer å si det. Så takk for å gå opp til kulturelle selvsagt.